Hallo alle sammen, hører du meg? Hei og velkommen alle sammen. Vi skal snakke om matematikk, programmering og jonglering. Mitt navn Roger Antonsen. Jeg jobber som førstelektor ved Institutt for informatikk ved Universitetet i Oslo. Og jeg har med meg Jan Dyre Bjerknes. God dag alle sammen. Jeg heter Jan Dyre Bjerknes. Jeg jobber til daglig som prosjektingeniør i Kongsberg-gruppen i Kongsberg. Og i dag så jeg her sammen med universitetet for å snakke om matematikk, programmering og jonglering. Ja, og vi har forberedt en halv time for dere med realfag og matematikk og programmering og jonglering. Så, hva det egentlig vi skal snakke om? Vi vet alle at matematikk og programmering henger nøye sammen. De fleste som spiller dataspill klar over at bak all grafikken så ligger det veldig mange matematiske beregninger som foretas i sanntid. Og den koblingen kanskje ikke så overraskende, men det vi skal koble dette til jonglering. Det finnes et overlapp mellom matematikk og jonglering som veldig fascinerende. Man kan gjøre matematisk analyse av hvordan man jonglerer med baller, kjegler, ringer eller hva det nå skal være. Det finnes også en forbindelseslinje mellom jonglering og programmering, og det den vi skal utforske i detalj. Så, vi har tenkt til å jonglere for dere, og vi har tenkt til å fortelle om et spennende prosjekt som kommer fra Institutt for informatikk. Og først skal vi si litt om hva jonglering Så først, dette her jonglering. Nå jonglerer jeg med tre baller på en helt vanlig måte. Jeg kan jonglere på en annen måte kanskje, kanskje litt mer intenst, sånn en opp i luften og en rett over. Så kan jeg gå tilbake til å jonglere litt mindre intenst. Eller jeg kan jonglere med hendene samtidig, sånn som dette. Eller jeg kan begynne å holde den ene ballen med den ene hånden. Egentlig så jukser jeg bare, for den går egentlig bare opp og ned. Men hvis jeg gjør det på en annen måte, så blir det plutselig noe interessant som skjer. Og det som fascinerende med dette, selv om det fint å se på, så går det an å gjøre en analyse av hva som foregår. Vi kan se på mønstret og analysere det matematisk. Så det skal vi gjøre litt grann. Så du, han skal kjøre litt smarte baller. Ja, men vi skal, ja, ok. Så vi har utviklet noen smarte baller, så jeg tror vi skal gå rett på og vise dere hva de kan gjøre. Så det Jan Dyre gjør nå å slå dem på. Ja. Så inni hver av disse ballene så det en liten datamaskin, og den kan de gjøre at de kan styre ballene her sånn. Så det Roger fortalte var at det fantes mange forskjellige måter å jonglere på. Mange av disse jongleringsmønsterne som vi kan jonglere, kan med første inntrykk se ganske like ut. Det vi kan gjøre å være litt smart med hvordan de fargelegger ballene. Så hvis du gir meg en ball i en annen farge, nydelig, der fikk jeg en blå ball, det bra. Vi ser nå at den blå ballen går tilbake til den samme hånda som jeg kaster fra. Nettopp det at ballen har en annen farge gjør det mye tydeligere å se hvilket jongleringsmønster jeg jonglerer. Men denne ballen her dum, og det betyr at hvis jeg skifter fra å jonglere på en smart måte på høyre side og bytte mellom høyre og venstre side, så ikke det helt perfekt, fordi se på det her. Ballen blå når den går til samme hånd, blå til samme hånd. Men ballen også blå når den bytter side. Og hvis denne ballen her hadde vært bare litt grann smart, så hadde den forstått det at den i ferd med å bytte side. Og bytta fargen sin, sånn at den fikk den samme fargen som de ballene her sånn. Så hvis Roger nå bare gir meg en liten kommando, så blir disse ballene smarte. Og nå gjør de akkurat det som jeg sa. Når jeg kaster ballen tilbake til samme hånd, så har den en farge. Og når jeg kaster den til motsatt hånd, så har den en annen farge. Og det det som gjør disse ballene til smarte jongleringsballer. De forstår den konteksten som de jongleres i, og setter fargen sin deretter. Og det vi skal snakke litt om nå, hva det vi trenger for å klare å få til akkurat det. Ja, så nå har vi sett noen forskjellige måter å jonglere på, og vi kan jo stille spørsmålet, hva egentlig jonglering? Og det finnes mange måter å jonglere på, vi skal ikke gå inn på det. Vi har altså laget baller med datamaskiner, og de basert på en plattform som heter Arduino. Og ballene programmert til å forstå hva som skjer med dem i sanntid. Ok, så dette innmaten til ballene. Det sånn de ser ut, nøyaktig sånn som de ser ut inni. Dette faktisk en av de ballene vi har med oss i dag, bare til at den pakket inn i litt penere skall. Ja, så det som vi ser på dette kortet her sånn, midt i dette runde kretskortet, så det en bitteliten svart komponent, og det et akselerometer. Og det akselerometeret gjør å måle bevegelsene til ballen, og måler når ballen endrer hastighet. Så hvis vi rister på ballen, så merker den det. Hvis ballen ligger i ro, så merker den det. Og den merker også hvis ballen i fritt fall. Så la oss ta en liten titt på fritt fall. Da sender jeg en liten kommando her. Og nå har jeg en ball som merker om den i fritt fall eller ikke. Så når den ligger i ro, så den blå. Og når den i lufta, så den rød.
Så akselerometret den som måler akkurat de bevegelsene der sånn. Nede til venstre for akselerometret så kan vi se en stor svart firkantet kledd, og det selve mikrokontrolleren. Det den som foretar alle beregningene, det den som leser inn signalene fra akselerometret, og det den som sender informasjon ut til og fra datamaskinen, som gjør at vi kan kommunisere med ballene. Når vi lager sånne kretskort, det første vi må gjøre å lage et skjematisk design. Så til det så bruker jeg en programvare som heter Eagle. Det gratis for de som ønsker å laste det ned og begynne å eksperimentere sånne ting selv. Da lager man det selve prinsipielle designet. Det forklarer hvordan komponentene skal være koblet sammen. Det forklarer hvordan akselerometret skal være koblet til Arduino, mikrokontroller og så videre. Og hele prinsippet for hvordan alt skal henge sammen. Når vi har gjort det, takk skal du ha, så må vi plassere alle komponentene på et kretskort. Og dette programmet passer på å hjelpe oss med å forklare hvor alle veierne skal trekkes, sånn at vi får et konsistent kretskort som stemmer overens med skjemategningen vår. Og når kretskortet ferdig designet, så kan vi sende fila til en produsent, og så går det en uke, og så får vi et kretskort tilbake i posten, som vi da kan lodde på alle komponentene våre. La oss se på noen flere bilder av det. Så her den aller første som vi lodda sammen. Vi kan se at akselerometer og mikrokontrolleren har kommet på plass. Nede ved hånda til Roger så mangler en komponent. Der skal det være en liten USB-plugg som vi bruker for å programmere ballene. Og helt øverst i kortet så kan vi se bryteren som vi bruker for å slå ballene av og på. Der det flere av. Vi måtte da lage ganske mange for å kunne gjøre dette prosjektet. Så vi hadde en liten serieproduksjon hvor vi sitter oppe på loddelabben på Institutt for Informatikk på universitetet og lodder disse tingene sammen. En liten ting, det den gullfarga store tingen som bakerst i bildet, det selve radioen. Så det den som tar seg all kommunikasjonen ut og inn av ballene. Jeg tror vi har noen flere. Vi har da programmert de opp sånn at de kan sende signaler fram og tilbake. Og jeg tror hvis vi klikker oss igjennom så kan vi få en sånn fin sånn løpelysbevegelse her sånn. Så dette var egentlig en test vi gjorde for å se om ballene faktisk funket da. Om vi kunne sende et radiosignal fra den ene ballen til den andre. Og så disse ballene her ikke koblet sammen fysisk, de koblet sammen ved hjelp av radio. Så den ene ballen sender et signal, og så går det signalet bare på rundgang på denne måten her. Stemmer. Det ble ganske fint, selv om det bare egentlig var en test, men det noe vi gjør bare for å verifisere at det fungerer. Nettopp, for å teste at alle de bitene i hardwaren faktisk henger sammen. På det kretskortet som helt til venstre i bildet, så kan dere se en sånn tørrfarget liten kledd, og det batteriet. Så stort sett så fant vi ut at det var bedre å lodde batteriet eller feste batteriet på andre siden, men på den første vi lagde så la vi da batteriet opp på alle komponentene, og da har det tendens til å løsne og falle fra hverandre og sånne ting, så da måtte vi flytte på det. Og det et litium-polymer-batteri, så det kan lades. Så vi har da en bitteliten komponent som sitter på kretskortet, så når vi plugger en USB-plugg, så starter den automatisk å lade batteriet. Og det har gjort en veldig, veldig behagelig plattform for å jobbe på, for å programmere og for å utvikle all slags mulige algoritmer, som vi har vist dere litt av nå. Og så, når vi har kretskortet ferdig, så har vi laget et skall ved hjelp av en 3D-printer. Så vi har printet ut, og som vi rett og slett plasserer kretskortet oppi, og så har vi limt igjen. Det andre måter å gjøre det på, men dette var en enkel måte som vi gjorde første gangen. Og så fylte vi de, som dere ser her, med litt sånn gjennomsiktig materiale. Det mest for å få tyngde på dem, så nå veier de 93 gram hver eneste ball. Og det det kunne vært bedre måter å gjøre det på, men siden vi skal lage ganske få, totalt 30 stykker, så har vi ikke råd til å sette opp en stor sånn støpelinje og begynne å støpe perfekte baller. Så det å bruke sånn 3D-skrivere og hurtigprototyper en fantastisk metode for å utvikle et produkt og teste at konseptet fungerer veldig bra. Der har vi fått god hjelp fra Norges kunsthøyskole og en som heter Trond, som har hjulpet oss med det. Så det har vært veldig bra. Ok, så plattformen vi har brukt i ballene kalles Arduino, og det en prototypeplattform for elektronikk som egentlig utviklet for kunstnere og designere for å kunne gjøre elektronikkprosjekter på en enkel måte. Det prosjektet startet i Italia i 2005, og det har vokst voldsomt i løpet av de siste 7 årene, og en av grunnene til det at det billig, at det åpen kildekode, både med hensyn på programvaren og maskinvaren, så man kan i prinsippet kopiere og bruke Arduino-designet selv. Og det har vi gjort. Vi har laget en ball som basert på Arduino, så vi har laget et eget kretskort som bygget opp på samme måte som de Arduino-kortene som selges, og som dere sikkert har testet her. Hvis ikke dere har gjort det, så kan dere komme bort til Universitetet i Oslo og gjøre det senere. Så selve kortet ser ut som det her. Den har tilkoblingspunkter, og vi kan si litt mer om detaljene, kanskje. Ja, vi kan prøve oss litt på det. Det også basert på en Atmega-prosessor. Det laget av et norsk firma som holder til i Trondheim. Det de som lager selve mikrokontrolleren.
Og så det da selvfølgelig USB-tilkobling og sånne ting. Det har en del digitale input og output, og de kan konfigureres om vi ønsker å sende et signal ut, eller om vi ønsker å lese noe inn. Det gjør man altså da I software. Tilsvarende for analoge innganger. Man kan lese et signal som analogt og kontinuerlig I tid, så kan man da gjøre en såkalt analog til digital konvertering, og gjøre verdien på det analoge signalet om til et tall. Og det gjør vi veldig mye av paksometerne. De sender ut spenninger som sier noe om hvor mye kraft som virker på ballen. Vi bruker en analog til digital konverterer, og konverterer dette tall som vi kan regne på. Det fantastisk bra. Så har vi selvfølgelig seriekommunikasjon, UART, også kalt RS-232, som vi bruker mellom mikrokontrolleren og radio I det prosjektet her sånn. Og det kan også kobles til en USB-chip, som gjør at vi kan koble med USB over til PC-en vår. Veldig nyttig. Spenning inn på disse kortene, den fra 7 til 12 volt, eller kanskje til og med litt mindre enn 7. Jeg tror kanskje vi har prøvd med 5 og fått det til å fungere helt fint. Hver eneste IO-pinne kan levere litt strøm, ca. 40 mA, og det nok til å kunne lyse opp en lysdiode og på en måte få ting til å skje bare med å koble ting rett inn dette lille utviklingskortet som dere så. Det som kanskje den største utfordringen når man holder på med disse tingene, det det med programplass. En Arduino-kort som vi har brukt her sånn, har kun 32 kilobyte plass til hele programmet, og vi har 2 kilobyte med RAM. Så det programmet som på de ballene som ligger her borte nå, som gjør alle de forskjellige tingene vi har sett med frifallsdeteksjon og så videre, bruker eller tar totalt 7 kilobyte når det ferdig kompilert og lagt over I ballene. Så man kan få til ganske mye på veldig lite programplass. Og så det en EEPROM, det står for Electrical Erasable Read Only Programmable Memory, et minne som egentlig kun for å lese, men så kan man slette det og legge ting inn der. Og det kjekt hvis du ønsker å legge en unik ID inn I hver ball for eksempel, så gjør man det en eneste gang. Og så husker ballen det til å se at dette min ID, fordi det ligger I rommen. Det veldig kjekt. Ja, det har en klokkehastighet på 16 MHz. Og når man da sammenligner med dagens moderne datamaskiner, som flerfoldige gigahertz, så skjønner vi at det ikke all verdens regnekraft I disse her sånn. Og det også en 8-bits mikrokontroller, så den har en veldig liten databuss. Så skal man operere på typer som større enn 8-bit, så må man begynne å sette ting sammen, og da går regnehastigheten veldig, veldig fort I været. Ja, og nå vi ganske heldige, for vi trenger ikke egentlig 16 MHz. Vi sampler signaler I 200 Hz, så hvert 50 millisekund, så sjekker vi hva som skjer med akselerometret, og på den måten så kan vi veldig raskt finne ut om ballen I fritt fall eller ikke, som de ballene programmert til å gjøre. Ja. Det vi skal snakke litt om nå jonglering og forholdet mellom jonglering og vitenskap, som jeg nevnte innledningsvis. Fordi, hva egentlig vitenskap? Altså, hva forskning, og hva det man holder på med på Universitetet I Oslo, for eksempel? Man tar et eller annet fenomen I verden, som man ønsker å forstå, og så lager man gjerne en modell av det. Man representerer det på en eller annen måte, man fanger det inn. Det litt som dataspill. Man har en eller annen representasjon der man beveger seg innenfor, for eksempel en 3D-modell. Og når man har den representasjonen, så har man en modell av verden som man kan bruke til å forstå den. Og det som fascinerende at man kan også bruke den modellen til å endre på verden. Man kan faktisk gjøre noe som får en konsekvens I den virkelige verden på bakgrunn av representasjonen som man har gjort. Og det ser man hele tiden, men man ser det også I jonglering. Og det en fascinerende historie som startet omkring 1985. Det en åpenbar forbindelse mellom jonglering og kunst, og den skal jeg ikke si så mye om, men jonglering jo kunst på mange måter. Det jeg har lyst til å fortelle litt om forholdet mellom kunst og vitenskap, fordi nettopp vitenskap og kunst. Ved hjelp av matematikk så kan man bygge en bro og gjøre jonglering mer vitenskapelig, og kanskje gjøre mer kunst ut av det. Ok, så denne vitenskapelige biten handler om notasjonssystemer. Og det et system som heter Siteswap. Og det fascinerende med det at det ble utviklet på tre uavhengige steder I verden rundt omkring 1985. Og det var typisk matematikere og dataprogrammerere som elsket å jonglere. Og som tenker, hva det som egentlig skjer når jeg jonglerer? Og det behovet for å forstå mønsterne I ballene gjorde at de laget et system for å forstå. De laget en modell for å representere jongleringsmønsterne. Og det bruker vi, og det vi har hatt lyst til å gjøre å ta det et lite steg videre. Fordi man har hatt denne matematiske analysen, og det har gjort at man plutselig finner på nye jongleringsmønstre som ingen har jonglert før. Altså man kan jonglere et mønster for eksempel som heter 441, som ikke har blitt jonglert så mange ganger før. Det skal vi vise etterpå.
Ok, så det en kort historie om hvordan notasjonssystemer kan bidra til at man kan gjøre mer. Man har notasjonssystemer for veldig mange andre ting. Dansing har det, steppdansing. Vi bruker det I sjakk. Vi bruker det selvfølgelig når vi programmerer. Vi representerer verden på en eller annen måte for å kunne gjøre fascinerende ting. Altså papirbretting har vært en gjort fantastiske ting som gjort det blitt mulig å brette nye typer figurer som før var umulig å klare å brette før man da fant på å lage et rotasjonssystem for det. Nettopp, og så finnes det en måte å regne ut hvor mange slipsknuter det går an å lage, og så har man laget et rotasjonssystem for å knyte skolisser som gjør at man kan finne man kan knyte skolissene sine med litt mer effektivt for å bruke mye tråd eller mindre tråd, men det egentlig ikke det vi skal snakke om her. Det litt fascinerende, akkurat bare en liten anekdote på akkurat det med origami, fordi disse som holdt på med papirbretting laget da en matematikk for det og kunne begynne å brette helt nye typer ting. Og så tenkte man jo, det veldig morsomt og fascinerende at man klarer å brette disse komplekse figurene, men har det noen verdi utover det? Og på et eller annet tidspunkt så begynte man å sende satellitter opp I verdensrommet, og de hadde med seg solceller. Og da var spørsmålet, hvordan kan de klare å pakke disse solcellene så effektivt som mulig før vi sender opp satellitten, så at da den kommer ut og ligger der hvor den skal gjøre I bane, så kan den folde seg ut og ha med seg enorme solceller ut I verdensrommet. Og da gikk altså da disse NASA-menneskene som sendte ut satellitter, gikk til papirbretterne og sa, vi har et solcellepanel av den og den størrelsen, kan dere hjelpe oss med å brette det effektivt? Og da var det problemet allerede løst for lenge siden blant papirbretterne, og så hadde man brukt da noe som tilsynelatende bare hadde med kunst og estetikk å gjøre, til å løse et høyst reelt vitenskapelig problem. Så det finnes en del sånne klare sammenhenger som veldig nyttige å være klar over. Nettopp. Og nå skal vi se noen eksempler på hvordan notasjonssystemet for jonglering kan gjøre at man kan jonglere andre ting enn det man kanskje normalt ville tenkt på for 2000 år siden. Nettopp. Og det finnes også en god del matematikk knyttet til jonglering. Man kan lage diagrammer, som vi snakket om. Det finnes også en rekke andre aspekter ved jonglering som kan analyseres matematisk, som vi ikke skal gå innom her, men som veldig fascinerende. Og det finnes også en kobling til hjerneforskning som vi heller ikke skal nevne. Men vi skal se på dette, og dette en anvendelse av notasjonssystemer. Nettopp, så det dere ser her en fransk jongleringstrupp som heter Gandini, og de bruker tallsystemet for å jonglere sammen tre stykker synkront. Og de kjører hver sin algoritme eller hvert sitt program, så han I midten, han gjør bare det han instruert om, og ikke noe annet. Og det gjør de to andre også. Og fordi analysen så god, så vet de at det går opp. Hvis alle tre gjør jobben sin der, så blir dette et jongleringsmønster som faktisk går opp. Så han I midten jonglerer nå 5P344, og det en såkalt femmer som kastes på tvers, mens treer og firere kastes til ham selv. Og disse tallene representerer typer kast eller høyde på kastene. Og dette her vil jeg påstå ville vært helt umulig å gjøre uten en matematisk analyse av hva som egentlig foregår. Og det har en fantastisk kompleksitet inni seg. Selv om det jonglering og kunst, så det noe dypt og fundamentalt ved det, fordi det noe med mønsterne I dette her som universelle på en eller annen måte. Selv om kanskje det tok 2000 år og 100 000 år før vi her I dag og kan jonglere dette, så kan man stille seg spørsmål om dette jongleringsmønstret alltid har eksistert, eller om det noe vi har funnet på nå. Vi kan se et annet eksempel, og det den samme jongleringstruppen som nå filmet ovenifra. Og nå jonglerer de med kjegler, og de har også gjort en analyse som de vet at dette går opp, fordi de jonglerer I et gitt mønster. Og I dette tilfellet så har alle den samme algoritmen og det samme mønstret, og de vet at det går opp. Så det noen eksempler på hva man faktisk kan gjøre når man har dette notasjonssystemet for jonglering. Ok, så jeg tror vi skal fortelle litt om bakgrunnen for prosjektet vårt også, med de smarte ballene. Ja, fordi Roger og jeg, vi har jobbet veldig mye med kommunikasjon og vitenskap, og det å forsøke å rekruttere unge mennesker til å bli interessert I realfag. Så Roger har da drevet med jonglering. Jeg studerte I mange år I England I Bristol Robotics Laboratory, et veldig stort forskningslaboratorium som ligger I Bristol, England. Og så begynte da Roger å tenke på, går det an å faktisk putte sensorer inni jongleringsballene og måle hva som foregår? Og så lærte han meg å jonglere litt sånne helt basic type ting. Og så begynte jeg da å jonglere det eneste jeg hadde tilgjengelig I England, som hadde sensorer og mikrokontrollere. Og det var noen sånne små EPUC-roboter, og de kostet 5500 kroner stykke. Og der kom jeg da helt blodfersk som jonglør, og skal begynne å jonglere på disse inne på kontoret mitt. Og det passet på å gjøre noe ingen så på, fordi gulvet kanskje litt I overkant ofte.
Men det vi lærte av den lille eksersisen var det at det var fullt mulig for oss å klare å detektere når disse robotene, eller ballene da, når de I lufta, når det de blir tatt imot, når det de blir kastet. Og det ga oss et håp om at det her kan vi klare å gjøre et eller annet spennende ut av, og bruke som et prosjekt for å formidle realfag til unge mennesker, som for eksempel her på TG. Og da sendte vi en søknad til Norges forskningsråd, og så sa vi har en fantastisk god idé om å drive formidling av realfag, så hva om dere gir oss litt penger? Og det var de helt enige, de syntes det var en utrolig god idé, og så fikk vi da en liten slump penger, og det det som har finansiert dette prosjektet, som gjør at vi har kunnet lage denne prototypen, og det lille settet med baller som vi har med hit her I dag. Så det vi skal gjøre nå å vise en liten demonstrasjon av hva vi har gjort I dette prosjektet. Så det jeg har her en veldig spesiell jongleringsball. Så det jeg gjør nå å sette på en X og en Y og en Z. Det vi kan se nå på direkten de signalene som denne ballen senser eller ja. Skal jeg slå litt ting av og på kanskje hvis du nettopp. Så denne ballen her sender nå på direkten radiosignaler til denne mottageren her og så viser det frem på skjermen. Og det jeg kan gjøre nå å legge ballen på gulvet for eksempel og begynne å trille den sånn. Og da vil vi se veldig karakteristiske bølger. Og det her helt vanlige sinuskurver. Og man kan stille seg da spørsmålet, hva skjer når jeg kaster den I lufta? Og det som skjer da av dette her. Først så kommer det masse signaler, og så ser vi en ganske flat linje. Men det ganske upraktisk å jobbe med X, Y og Z. Så hvis vi nå kan slå av X, Y og Z, og heller regne ut den totale kraften som virker på ballen, så det som vi ser her. Så vi ser nå at hvis jeg legger den ned nå og ruller den på bakken, så får vi ikke denne bølgen, men den ganske flat. Hvis jeg legger den fra meg, så den helt flat. Og hvis jeg kaster den opp I luften, så blir signalet sånn. Og den eneste kraften som virker på ballen når jeg kaster den I luften, det tyngdekraften. Og derfor så får vi en rett strek der, fordi det ingen kraft som virker på den. Og vi ser en veldig sånn kraftig peak med en gang jeg kaster ballen, så ser du at da tilfører jeg ballen veldig mye kraft. Og derfor så kan vi også måle. Og når jeg tar imot ballen, så det også veldig mye kraft som virker på ballen I mottaket. Nettopp. Og det vi kan gjøre nå, å stille oss et litt sånn vitenskapelig spørsmål. Kan vi regne ut når ballen på toppen? Det mulig på en eller annen måte å bruke informasjonen der til å regne ut når ballen på toppen? Og det man kan gjøre da noe som kalles for integrasjon. Det å legge sammen suksessive verdier, målinger, og det vi prøvde å gjøre. Ja, hvis du slår på den, trykker på F. V trykker vi på. Ja. Det er en gul. Ikke noe V. Der var den. Der kom den. Oi, der gul. Det fortsatt på å måle farten. Så hvis jeg kaster den opp I luften nå, så ser jeg at den skjærer den flate området omtrent akkurat der midt I. Og det et bevis på at programmet faktisk fungerer. Og hvorfor skjærer den akkurat midt I? Jo, det fordi hva farten når ballen på toppen? Da farten 0, ikke sant? Så farten positiv når jeg kaster ballen opp, og så blir den 0, og så blir den negativ. Og negativ den når den under streken. Så hvis jeg står og jonglerer på denne måten, så skjer dette. Så den har innebygd en liten sånn autokalibrering. Så det en av de tingene vi gjorde I dette prosjektet for å fortelle om matte, fysikk og programmering på en litt mer spennende måte enn man kanskje møter I den norske skolen. Ja. Så det en av tingene vi har brukt ballene til. Det helt riktig. Men så tenkte vi, kan vi ikke bare leke litt og ha litt moro? Det vi skal gjøre nå to ting. Vi skal vise frem ballene, som de endelige ballene våre. Og disse har bygget inn en algoritme for å kjenne igjen hvilken tallsekvens som jongleres med dem. Jeg vil ikke ha lyd ennå. Ikke ha lyd ennå? Ok, da skruer jeg lyden. Nå skal vi først vise frem at ballene faktisk fungerer, og at de forstår hva som skjer med dem. Så nå slår jeg på de smarte ballene, og denne ballen her lyser nå rødt når den I fritt fall, og ikke noe mer. Og hvis jeg fortsetter å gjøre det, så skjer det absolutt ingenting. Den forblir rød, den. Men hvis jeg nå begynner å kaste en ball til opp I luften, og jonglerer to baller sammen, så utveksler de informasjon mellom seg, og så blir de gule. Hvis jeg nå stopper med den ene ballen, og bare tar den andre, så blir den grønn. Og rød. Og den har en liten sånn mønstergjenkjenningsalgoritme, så det tar litt tid før de bytter. Hvis jeg går over til gul nå, så skjer dette. Ok, så det ballene gjør, å telle hvor mange baller som har blitt kastet før de selv blir kastet igjen. Og hvis jeg nå jonglerer med tre baller på vanlig måte, så blir de grønne, fordi grønn representerer tallet 3. Og hver ball blir kastet
på hvert tredje taktslag. Men nå ble det veldig mye teori, men det, disse ballene kjenner altså igjen hvilket jongleringsmønster som skjer med dem. Og det som interessant, og det vi kan bevise nå på en måte matematisk live, at dette mønstret her, hvor ballene grønne, nøyaktig det samme mønstret som det her. Fordi ballene utveksler nå informasjon mellom seg, så det ingen forskjell matematisk sett på disse to mønsterne. Og dette, fordi dette her bare såkalte treere, og derfor forblir de grønne hele tiden. Og hvis jeg begynner, også hvis jeg gjør sånn her, så forblir de grønne hele tiden. Men hvis jeg begynner å gjøre noe annet, for eksempel kaste i kolonner, opp sånn for eksempel, så vil jeg si at de kolonner, de blir blå. Hvis jeg jonglerer jevnt og pent, så blir de blå. Og de to andre ballene, de blir da grønne og røde. Så blå, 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 rød, grønn, blå, blå, rød, grønn, blå, blå, rød, grønn, blå, blå, rød, grønn. Men nå, det vi begynte å tenke på var, hva det vi kan gjøre som morsomt med dette? Ville det for eksempel ikke vært morsomt å legge på litt lyd? Så hvis du kan legge på den, ja. Ja, så hvis vi nå har vi mappet disse tallene, for de sender faktisk ut tall. Hvis noen har en radiomottager her, så kan dere faktisk ta imot disse signalene. Nå har vi mappet denne ballen her til å gi litt lyd når jeg kaster den opp. Og dette har jeg drømt om å gjøre veldig lenge. Her. Helst med litt mer volum. Og hvis jeg stopper, så blir det faktisk stille. Ok, nå skal vi endre på mønstret, og nå skal jeg jonglere 4-4-1-3. Og vi må bare omprogrammere litt. Ja. Hvis jeg bare begynner, så holder du lyden på. Det? Og det som skjer nå at det kommer til å komme litt hi-hat og litt, hva det heter for noe, skarptromme. Litt kaotisk, før jeg forhåpentligvis får stabilisert mønstret, sånn at det blir 4-4-1-3. Og det nettopp fordi ballene bruker litt grann tid på å gjenkjenne det jongleringsmønstret som Roger skal jonglere. Okay. Så nå starter algoritmen, så får vi se hva som skjer. Ok. Ah. Ah, kom igjen da. Ah, kom igjen. Det funker ikke. Hvorfor funker det ikke? Hvorfor funker det ikke? Ok, da må du ta en bitteliten pause, og så må vi gi Roger en liten applaus, og så prøver vi en gang til. Ja. Ok, en liten pep-talk, det det du trenger. Ja, okay, er du klar? Ja, jeg er klar. Ok, vi prøver igjen. Dere hører hva det skal bli, ikke sant? Ok. Vi har til. Jeg vet hvorfor. Ok, nå det hvitkassemenn. Det så mye interferens i dette rommet at denne forstyrrer. Men nå skal jeg stå ved siden av den. 4-2-3, ikke sant? 4-3-2. 4-3-2, ja. Beklager, ja. Trøyser. Kom igjen. Ok. Så konklusjonen at det er for mye forstyrrelse i signalet, men jeg tror dere skjønner poenget. Ok. Ok. Så, det vi skal bruke de siste minuttene på, det dette. Ja, vi har veldig kort tid igjen, så jeg har bare lyst til å si et par ting som jeg synes utrolig viktig. Fordi det vi har snakket om nå, det å se sammenhengen mellom kunst og teknologi, og vi har da brukt disse ballene til å illustrere akkurat det. Men dette en del av en annen trend som pågår ute i verden som utrolig viktig, og det at grensene mellom de forskjellige fagfeltene opphører å eksistere. Det vi ser på de to bildene bak oss, det en robot som kalles for Whiskerbot, og den ble bygget i Bristol Robotics Laboratory når jeg var der borte. Og det var et samarbeidsprosjekt mellom matematikere, mellom neurovitenskapsfolk og mellom robotfolk. Og det som skjedde var at neurovitenskapsfolkene tok rotter, skjærte dem hodet, målte inn i hjernen på disse rottene, og så kom matematikerne, bygde matematiske modeller av det som foregikk inn i rottehjernen, og så kom til sist ingeniørene, robotingeniørene, og de bygde en liten kopi av denne modellen inn i elektronikk. Og så brukte man det til å styre denne roboten bak her sånn. Og dette typisk for det som foregår ute i verden nå. Fagfeltene sklir i hverandre, psykologi blandes med fysikk, kjemi blandes med biologi, og alle tingene går over til å bli et eneste stort, et slags helhetsvitenskap.
Og det vi føler at det prosjektet som vi har gjort her sånn, en del av den trenden med at ting går I hverandre, og at grensene viskes bort. Og det kanskje den viktigste lærdommen for dere å ta med dere herfra I dag. Hvis dere lurer på hva dere skal studere en eller annen gang I fremtiden, så ikke grensene mellom fagfeltene så klare som de en gang I tiden var, men de I ferd med å viskes ut. Jeg tror det var det kanskje det viktigste vi hadde lyst til å si nå på slutten. Ja, så vi har gjort dette. Så med det så vil vi egentlig bare takke for oss. Takk for oss, ja. Ja. Trondene. Det var hyggelig.